kan tyde på at denne rettssaken kanskje ikke har gått slik den burde ha gått. Hva kan da hun si for denne pågående rettssaken mot Eirik Jensen hvis tingrettsdommer Kim Heger ikke har lovlig sete som dommer i Oslo tingrett? Vi sitter her på dokumentasjon som viser at Kim Heger ikke hadde signert sin embedsed før han ble utnevnt til statsråd 21. desember 2001. Det står i grunnloven at han skal signere eden før han utnevnes. Vi lurer på hva dette kan ha betydning for denne pågående rettssaken mot Eirik Jensen. Takk. Hva vil du si om den kjennelsen som har blitt lest opp? Den kjennelsen som har blitt lest opp er forferdelig for Eirik Jensen, for familien hans og for rettssikkerheten i dette landet. Den er forferdelig fordi den hyller i prinsippet en yrkeskriminell og et system, et maktsystem, som ikke har vært redelig. Hva er dømt i to instanser? Hva beviser det? Det beviser ingen verdens ting annet enn at det er slik makten fungerer, og når makten ikke er transparent, så kan vi ikke nøye oss med det resultatet som er dagens resultat. Men hvorfor mener du at en formalia-feil skal kunne ha noe å si? Hva kommer dere til å gjøre nå? Vi kommer til å følge opp dette her sånn. Jeg fikk denne dokumentasjonen for en time siden. Lars Arne og jeg fikk denne dokumentasjonen for en time siden, fordi at vi har vært medlem i støtteforeninga i alle år, og bakker opp Eirik. Og vi stiller spørsmålet, er Hegers legitimitet korrekt? Og har det betydning i så fall for tingrettsdommen, som er starten på hele denne rettssaken? Men er ikke det bare en formalitet? Det er en formalitet, men formaliteter er viktige, spesielt når de foregår i rettssaken. Men betyr det at det er ikke anerkjent? Så var jo det også en enstemmig rett, så Heger er jo bare en av fem stemmer. Men Heger er instansen, og er rettens sammensetning tvilsom eller direkte ulovlig, om den er det? Så stiller det store spørsmål til om den var lovlig sammensatt på det tidspunktet det ble satt. Hjelper det Jensen på noen måte? Jeg håper inni at det faktisk gjør det. Og det er deres sak og pressens sak å undersøke fakta. Jeg har fått dokumentasjon i hendet som jeg anser troverdig. Hvem er kirken? Tingrettsdommer Kim Heger skriver i e-post i går. Jeg kan dessverre ikke si at jeg finner mitt bestandingsdokument. Det er det dokumentet handler om. Jeg har fått det fra Landsforeningen for rettssikkerhet. Er ikke dette en utbredt konspirasjonsteori med at barnevernsinsatte? Jeg driver ikke med konspirasjonsteori, og jeg har jobbet selv i statens barnevern i mange, mange år. Men betyr dette at det ikke anerkjenner dommen, eller? Jeg må anerkjenne det som faktisk har skjedd. Media bør granske. Kjenner Jensen til dette, så du kanskje... Jensen kjenner ikke, jo, det vet jeg ikke faktisk om han kjenner til eller ikke kjenner til i konkrete tall. Hans forsvarere kjenner de til det? Det vet jeg ikke, spør Elton. Har dere noen juridisk backing her? Vi har ingen juridisk backing annet enn at vi reagerer på den dokumentasjonen vi får. Vi går ut fra at den er korrekt, og så får dere granske om det har betydning for det spørsmålet jeg er interessert i, og det vil jeg forfølge. På hvilken måte skal du forfølge det? Det vet jeg ikke. Vi har sittet sammen nå en liten halvtime når vi fikk et dokument, og vi har rådført oss selv, og vi har kommet til at dette må frem, og dere må grave i dette her sånn. Dere har vært så unnvikende på disse funksjonene, spesielt det siste rettssakshalvåret, og dere må begynne å grave i sakene. Beviset det må jo Kim Heger fremlegge. Ja, selvfølgelig. Bevisbyrden har han. Ja, bevisbyrden ligger hos Kim Heger, selvfølgelig gjør den det. Og media gransker. Jo, fordi vi stiller jo da spørsmåltegn om han er bemyndiget, da han sitter i lovlig sete i tingretten. Det er jo bare et spørsmål, er det ikke dere som har bevisbyrden? Nei, jeg kan ikke si at jeg har ytringsfrihet, jeg benytter meg den i forsøk på å støtte Eirik Jensen på denne saken. Og det er alle lovlige og ytringsfrihetlige midler tillatt å stille spørsmål, og det gjør allmennheten. Det er rettspraksis. Denne rettssaken har ikke vært helt transparent. Bare ta dette med telefonene som vi ikke fikk lov til å tappe på egen regning fra forsvarets side. Ta dette med at publikum har vært utestengt. Ta dette med at det prosedyrene. Nå skal det da endelig bli mulig å åpne for oss. Altså, allmennheten har ikke hatt full tilsyn som de burde ha. Hvorfor? Det er viktig for rettsstaten at de faktisk er åpne i denne saken som er så betent for politietaten
for justisvesenet. Vi trenger ikke uoversiktlige eller grumsete dommer. Er det en troverdig kilde du har fått den informasjonen derfra? Jeg oppfatter kilden som dokumentet. Det ene er en kopi av e-post fra Kim Heger som datert I går, og det andre en kopi av dokumentet hvor Kim Heger skriver lover høytidlig at jeg vil vise konstitusjonen om lydighet og troskap. Datert 16. i 1. 2002. Dere kan jo sjekke om dette stemmer. Jeg har fått